Mons, det var Mjelde. Siste kampen i Øygarden-drakta. Først litt om kampen. Ja, HamKam er bedre enn oss i første omgang. Vi kommer sent i gang. Vi slipper inn et par mål. Ikke fornøyd med første omgang, men andre omgang er vi best. Da får vi 2-1. Vi skulle hatt straffe. Og da hadde det... Altså, jeg tenker at andre omgangen, da skaper vi såpass mye sjanser og blir snytt for straffe. Og da hadde dette blitt jevnere enn et 3-1-tap. Det gir kanskje ikke det helt riktige bildet, men det er en kamp som står og vipper veldig på slutten. Og jeg synes vi spiller oss bedre og bedre utover i kampen, og det er jeg glad for. Kampene du har hatt med Øygarden, hvordan oppsummerer du den perioden? Nei, jeg kom inn på et dumt tidspunkt. Jeg skulle kommet inn, si 14 dager før, da hadde jeg fått 2 gode treningsuker, 1 kamp i uka, hadde fått påvirket laget mer i starten. Jeg kom inn på en fredag, da vi spilte 3 kamper på en uke. Du fikk ikke tid til å trene, du fikk ikke tid til å sette ditt preg på laget. Så det er soleklart, jeg tror vi hadde klart å holde dette laget, hvis den hadde kommet inn, si typ 14 dager før, men likevel, de kampene, vi hadde jo en veldig fin rekke nå før de 2 siste kampene med 6 kamper uten tap. Noen av de kampene kunne definitivt vi har vunnet også. Vi slipper jo inn 1-1-målet mot Tromsø på 2 minutter på overtid. Vi brenner store sjanser mot Ranheim på slutten. Sant? Så det er klart at vi kunne ha plukket litt flere poeng både her og der, og da hadde vi jo stått i denne divisjonen. Jeg tenker selv at selv om vi rykker ned, så har vi gjort en bra jobb med å få alle til å dra i samme retning, få alle opp i samme båt med kurs mot felles mål, og vi har sett mye bedre ut som et fotballag på slutten av sesongen, og jeg tenker vi er den klubben med minst budsjett, vi er de som har måttet solgt unna gode fotballspillere i løpet av sesongen. Jeg tenker det at med pandemi og alt som har vært, så har ikke denne sesongen vært så enkel for et lite lag som Øygarden. Og vi er nesten god nok til å stå i denne divisjonen. Så nå må bare Tommy og gjengen rette ryggen og holde en stø kurs fremover på å bygge en solid identitet, en solid spillestil og bygge Øygarden til en større og mer solide organisasjon i tida fremover. Ja, for det var nemlig min neste, for jeg har snakket med Tommy her forleden, og han sier akkurat det du sier. Han snakker om vi, han snakker om klubben, han snakker om laget som skal dra lasset sammen. Noen punkter du kanskje ville gitt til han som skal spille på Snor? Jeg vet du har snakket med han. Jeg har snakket med Tommy, og han er så erfaren at han, det som blir utfordringen hans nå, det er å få et slagkraftig lag på, for det er mange som går ut av kontrakt, det er mange lånespillere. Han må nå få på plass så tidlig som mulig et solid lag som på en måte kan vinne fotballkamper i Post-Nord-ligaen. Og det viktigste er kanskje å få på plass noen som kan score de nødvendige målene, sånn at du vipper jevne fotballkamper i din favør. Så det blir nå det ene, og så må han legge ned et, så må jo klubben bli enig om en profil, sant? Er det en lokal profil, nasjonal profil, hva profil skal vi ha? Og det arbeidet vet jeg er i gang, så det finnes alle muligheter for at Øygarden skal kunne gjenoppstå, og at Øygarden skal kunne være bærekraftig i tiden fremover. Men spørsmålet mitt nå, hva gjør du fremover? Neida, jeg har nå kombinert... Jeg har jo kombinert denne jobben med annen jobb, så jeg går jo tilbake til å være fotballekspert i BA, og så har jo jeg en annen jobb innenfor helsevesenet. Så jeg har nok å fylle dagene med, men det har vært veldig kjekt å få lov å kjenne litt på fotballen igjen. Det har vært veldig kjekt å få være en del av et fotballmiljø igjen, for det er klart at det jeg kjenner jeg har savnet litt, det er jo det å treffer spillerne hver dag og ut på banen og øver og prøver å få alle til å dra i samme retning. Dessverre så vant vi ikke nok fotballkamper for å stå i divisjonen, men jeg synes vi gjorde et godt forsøk. Men hvis det kommer opp et tilbud neste år på et fotballag, ja. Hva sier du? Nei, altså, man er jo fotballtrener og man har en kompetanse innenfor dette, og hvis det dukker opp jobber som kan være spennende, så vil jo det alltid bli vurdert, sant? Så utelukker ikke det, men akkurat nå så har jeg andre planer for januar, og så får vi ta ting litt etter hvert. Ja, det er det. Fint.